Hurgada under oss for denne gangen, og så er kursen mot Göteborg. Og som sagt tidligere, så har vi beregnet vår flytid til 5 timer og 10 minutter. Vi vil få be om andre er snille og forblide sittende til skiltet som markerer TTB-symbolet og blir slukket. Deres informasjon så finnes det 3 toaletter ombord. Det finnes et toalett foran i kabinen. Og dere finner også 2 toaletter lengst bak i flyet. På denne flyvningen til Göteborg så skal vi servere et varmt måltid, og det skal etterfølges av kaffe og teservering 2 ganger. Før vi kommer ut med litt å spise, så skal vi komme ut med våre barvogner. Og fra dette har du mulighet til å kjøpe det du ønsker og drikke til mat. Og våre yngste passasjerer ombord, som er mellom 2 og 11 år gamle, dere skal få egne menyer. Og vi skal også se til at dere får servert deres mat for alle andre. Og dere som ønsket å handle noen tollfri varer, dere fant litt ferdigpakket i stolen når dere kom ombord. Vi vil be om at dere tar en titt gjennom posen og ser at innholdet stemmer med deres bestilling. Skal det være slik at noe er pakket galt i en pose, så vent med å bryte forseglingen. Og se fra til oss når vi kommer rundt for å ha tatt betalt for disse varene.